Burlesk, den er underholdende, den er frekk, men den inneholder også en veldig skarp samtidsdiagnose. Og det å klare å forene på en måte den dybden med den lettheten, det er veldig tiltrekkende i hennes materiale, og veldig inspirerende i forhold til å finne en relevant teaterform. Den første setningen i boka til Nina Lykke går omtrent sånn: ingen kjenner understrømmen i befolkningen like godt som en fastlege. Og jeg tror det er understrømmene i befolkningen Nina Lykke prøver å befatte seg med i boka si. Det handler om en fastlege som har flyttet inn på kontoret sitt fordi hun har vært utro mot mannen sin i et år og blitt oppdaget. Og dermed har hun bestemt seg for å flytte inn på legekontoret. Og der inne holder hun en slags dommedag over seg selv. Hun diagnostiserer ikke bare pasientene sine, men hele det norske samfunnet og sin egen utroskapshistorie. Det å bli kjent med en forfatter som Nina Lykke, og å snakke med hun om hva slags verden vi har rundt oss, og å prøve å finne ut hva hennes bok handler om, og hvordan den kan se ut på teater, det er fantastisk spennende og veldig morsomt. Når hovedpersonen i Nina Lykkes bok samtidig, så er hun frekk, hun er nådeløs, hun er grenseløs, og det er en veldig gøy og ikke så lett oppgave for en skuespiller. For vi trenger en som har det trøkket, og Tone Mostraum er helt rette vedkommende til den oppgaven. For meg som skuespiller, å ta fatt i en karakter som står i en bok, så er jo det en gave egentlig. For der står det jo veldig mye mer enn hva som står i et manus. Dette skal jo spilles på hovedscenen, og det krever jo litt andre muskler, men samtidig åpner det for, hva skal jeg si, større teatralitet, da. Det er jo litt rart å sitte her og snakke om en forestilling som vi ikke har begynt prøvene på enda. For det er jo det spennende med teatret, at selv om vi skal fortelle publikum at vi holder på med dette, så har vi ikke begynt enda, og jeg vet jo ikke hva det blir, så jeg kan ikke sitte her og si hva publikum skal få. Det er litt som å selge skinnet før bjørnen er skutt, men vi skal på bjørnejakt, og jeg har fått snusen i at det ligger en ganske fet bjørn inni hi der.